can all say post them thing a hot. Kan een piep aan het drinken, dan wil je bara pengen, kan je? Ja, du vet nog, dama smiler. Hun var ikke lett, godt digg, sånn at magen kiler. Vi hadde sett alt, hadde fortalt. Det nasj, nasj hos broiler. Eller festa børsdag, og nasje hos meg. Hei! DJ Broiler på NRK MP3 live fra landstreffet. Niklas signer ut og overlater rattet til løytnanten, som også sender live fra landstreffet i dag. Han tar vel nå! Dette NRK.